15. april er jo tidsfristen for å søke opptak på universitet og høyskoler, og det er mange valg, og det kan være vanskelige valg for mange unge mennesker. En grunn til å komme til UiT er at vi har over 160 studieprogram å velge mellom. Vi har 5 campus i store deler av Nord-Norge, og vi har et stort fokus på utdanningskvalitet. Så dere er velkommen til oss. Velg UiT.